Helgeland Reisebyrå. Heia, familien planlegger Norges ferie denne sommeren, og så trenger vi tips om hotte destinasjoner. Ja, nå har vi jo fått ny norsk og faktisk også nordisk destinasjon, så en garantert hit for hele familien. Åh? Hele 190 forskjellige attraksjoner. Oi, spennende. 2200 gratis parkeringsplasser. Yes. Ja, ikke uten grunn at Sandvika Storsenter nylig har blitt kåret til Nordens beste kjøpesenter. Nordens beste? Ja, nylig ble Sandvika Storsenter kåret til Nordens beste kjøpesenter, men det er også Norges største. Med hele 190 butikker. Og du, nå er det sommersalg i mange av butikkene. Destination Sandvika Storsenter. Ta deg en tur!